I denne videoen skal vi jobbe med bruk av passé composé og imperfekt. Når du har jobbet med denne videoen, skal du vite hvilken fortidsform som brukes i hvilke tilfeller. Altså når man bruker passé composé og når man bruker imperfekt. De forskjellige reglene for bruk av passé composé og imperfekt kan illustreres ved hjelp av en tidslinje. Vi har nåtid helt til høyre på figuren. Alt som er til venstre for dette punktet er fortid, og det er denne perioden vi skal konsentrere oss om nå. Passé composé brukes som enkelthandlinger og handlinger som gikk over begrenset tidsrom. Det kan vi illustrere med at de skjer som et punkt på tidslinja. Imperfekt derimot brukes som handlinger som pågikk over lengre tid. Imperfekt brukes også for å beskrive hvordan noe var eller så ut. Det brukes for å fortelle om vaner og hendelser som gjentok seg. I mange setninger vil det være nødvendig å bruke både passé composé og imperfekt. Dette gjelder når vi for eksempel forteller om noe som plutselig inntraff, mens noe annet pågikk. Vi skal se noen sånne setninger i eksemplene og i oppgavene. La oss se på noen nyttige tidsadverb. Det er ikke meningen at du skal pugge alle disse ordene, men de kan hjelpe deg med å forstå forskjellen på de to fortidsformene vi jobber med. Hvis du skal bruke et av de uttrykkene, så vet du dessuten om det er passé composé eller imperfekt som er riktig å bruke her. Men mange setninger i fortid har ingen av disse ordene. Vi kan begynne med de tidsadverbene som beskriver enkelthandlinger som gikk over kort tid. Lorsque og quand betyr da, au bout d'une année betyr etter et år, en février 2001 betyr i februar 2001, plusieurs fois betyr flere ganger, og deux fois betyr 2 ganger, plus tard betyr senere, longtemps betyr lenge, puis betyr deretter, à la fin betyr til slutt, un moment betyr et øyeblikk. Vi har en tilsvarende liste for ord som brukes sammen med imperfekt. Disse ordene beskriver handlinger som gjentok seg, eller som skjedde over lang tid. Tous les jours betyr hver dag, souvent betyr ofte, le mardi betyr om tirsdagen, parfois betyr noen ganger, encore betyr igjen, déjà betyr allerede, og toujours betyr alltid og fremdeles. La oss se på noen eksempler. I den første setningen, quand j'étais petit, je jouais souvent du piano, har vi først en beskrivelse. Da jeg var liten, setter på en måte scenen for det vi skal fortelle. Videre så forteller vi om en handling som gjentok seg ofte, og da brukes imperfekt. I den andre setningen, j'ai fait mes devoirs, er det snakk om en enkelthandling som er avsluttet på det punktet vi forteller om det. Den siste setningen er et eksempel på at vi har både passé composé og imperfekt i samme setning. Her har vi en handling som pågikk over lengre tid, nemlig det at han satt og gjorde lekser. Og mens han gjorde det, så skjedde det en kort handling som ble avsluttet. Altså det at vi kom hjem. Tenk tilbake på tidslinjen som vi så på for litt siden. Kan du se at leksegjøringen er den lange streken som strekker seg ut i tid, mens det at noen kom hjem er den punktvise handlingen. Nå er det på tide å gjøre noen oppgaver. Sett videoen på pause og skriv de franske oversettelsene før du leser gjennom fasiten. Nå som du har jobbet med denne videoen, skal du vite hvilken fortidsform som brukes i hvilke tilfeller, altså når man bruker passé composé og når man bruker imperfekt.